Hallo, hallo, det er Nadex jo. Velkommen tilbake til Minecraft. Det er fredag, og det betyr Minecraft. Og der er Gerald også. Kom og si hallo. Å nei, han stikker av fra meg og alt. Ok. Det har kommet inn en del kommentarer på dette tempelet her. Ifølge det Dykk sier, så skal det gå an å finne et rom her nede. Det er jo to spaker her nede. Det er her to. Så er det noen som sier til meg at det er noe som har feilet med genereringen, så derfor mangler det en spake. Og det ser jeg jo nå. Her er det jo en sånn... Hva heter de blokkene igjen? Jeg har glemt jo hva de blokkene heter. Men uansett, det skal en spake på der også. Og når jeg gjør det i rett kombinasjon, da, så skal det være et rom, en eller annen plass. Men jeg vet liksom ikke helt hvor det rommet... Hvor det rommet dukket opp, da var noen som sa til meg at det er bak spakene, men liksom hvor er døra da, lurer jeg på. Er det her, kanskje? Jeg fikk beskjed om det at hvis jeg graver meg igjennom, så finner jeg rommet, men det er jo ikke så lett når jeg ikke vet hvor jeg skal grave. Så det jeg tenkte vi kunne gjøre, er jo å gjøre sånn og sånn, så lager vi oss en spak. Bare hiver deg der imens. Nå skal jo jeg i teorien kunne løse dette puzzlet her. Når det gjelder redstonen som er her, så fikk jeg beskjed fra publikum at den skal jeg ikke bry meg om. Det er bare redstonen som går til deg der, for å aktivere deg der. Sånn at jeg får deg der i det der. I trynet altså. Skal vi se. Hva er kombinasjonen da, mon tro? Hallo? Har ikke jeg prøvd alt nå? Hallo? Ok, jeg får ingen reaksjon. There's nothing! Betyr det... at jeg er nødt til å begynne å grave likevel. Ok, vet du hva? Vi skal bare grave, så ser jeg hva vi finner her. Ok, det er ikke den veien, for der er det bare et jungeltre. Vi skal lure oss bak her. Se her, vet du. Her er det kista. Haha! Litt juks, men juks må til av og til. Det ser ut som det feiler veldig på genereringen, og det er derfor bryteren ikke fungerer som siska. Rotten flesh og bein! Er det alt? Etter alt jeg har vært igjennom, så er det liksom alt jeg skal få... wow! ok, ja, men så flott da! Det var jo kjempebra! Ja, ok. Men da har vi fått sjekket det tempelet 100%, skulle jeg tro. Jeg vil fortsette reisen min, for jeg vil finne en ny plass å bo. Jeg har lyst til å finne litt sånn flatlands. Det er det jeg har lyst på. Litt sånn... Litt sånn åpent terreng, men også kanskje litt fjeller rundt, for eksempel. Jeg har med en tendens til å knuse beina mine ganske hardt når jeg skal ligge og hoppe rundt i fjeller og sånn, så det er ikke så lurt at jeg bor i fjellene, for å si det sånn. Der er jo en snow biome her. Jeg skulle jo liksom vekk fra snow biome, det var jo hele poenget. Men det jeg lurer på er om jeg skal prøve å gå gjennom denne snow biomen her, faktisk. Skal vi se hvor solo nå? Den er på vei nede, men så flott da. Da skal jeg prøve å forte meg gjennom her. Skal vi se hvor mye mat har jeg. Ok, jeg har en del mat, så da kan jeg bare sprinte litt. Langt ned! Veldig langt ned! Farlig, farlig! Må følge med, Alexio. Ok. Skal vi se. Høpp, høpp, høpp. Det er veldig merkelig seed jeg har fått. Du kunne nesten trodd at hele Minecraft hadde gjort på å gi meg en veldig vanskelig seed for Let's Play, for å si det sånn, eller la oss spille. På samme tid så er det jo litt underholdende da, at jeg må ut på eventyr og sånn, men liksom, hva episode er jeg på? 19. Og fortsatt så har jeg liksom ikke noe hjem, og det begynner å bli litt drøyt. Jeg er nødt til å finne en plass å bo, så vi får bygge opp gård og alt dette greiene her. Gården i det forrige huset, den feilet jo totalt med is og greier, det var ikke noe bra.
Det vel en av hovedgrunnene hvorfor jeg ville flytte. Skal vi se, jeg bare kjører på inn igjennom her. Jeg håper forresten på å få flytte nå, folkens. Jeg driver og ser etter leiligheter og sånn, og jeg håper å få flytte nå, sånn at jeg kan få meg skikkelig fibernett. For da blir ikke levert fibernett her. Og det et lite problem for meg. Enda en jungel! Åh, oh, wow! Hva det med denne siden her da? men ja, jeg har lyst til å prøve å få på plass fibernett fortest mulig. Grunnen for jeg vil det er på grunn av at det skal gå litt kjappere for meg å laste opp videoer og sånn. Og da kan jeg også begynne med 1080 HD-videoer. Full HD. Mye bedre kvalitet. Jeg føler det på tide nå når jeg kjører 720 ganske lenge. 2020 HD ganske lenge, så nå vil jeg inn med 1080 HD ganske snart. Jeg vil bare få fibernettet på plass og få flytta først, som sagt. Og en annen ting som et stort pluss når jeg får flytta nå og får opp fibernett og sånn, det at jeg skal begynne med direkte sendinger. Veldig ofte, da blir vel en direkte sending i uka eller hver 14. dag eller et eller annet sånt. Med konkurranser og alt dette greiene her. Og så tenker jeg også på, eller, jeg får også inn et green screen studio, så det heter. Det vil si en green screen vegg. Enda en snowbiome, og oh, wow, dette her bare helt forferdelig. Men ja, et green screen studio som betyr at jeg kan bygge opp et digitalt studio, og da skal jeg begynne med spillanmeldelser og litt sånn Minecraft-nyheter og forskjellig sånn, og det tror jeg kan bli litt kult. Pluss at da kan jeg også begynne med vlogging for full guffe, og jeg må få i meg mat før jeg havner i trøbbel. Så det litt sånn kort om planene mine fremover, hva jeg har lyst til i hvert fall. Men jeg er avhengig av å få flytta for å få fart i de prosjektene i det hele tatt, for å si det sånn. Så sånn er det med den saken, kan du si. Ok, det ser ut som jeg blir gående hele natten og prøver å finne en plass å bo her. Jeg tror jeg har fått en seed med kun swamp, snow biome og jungle biome. Wow, to creeper. Der er det en opp med gullarmer. Jeg begynte å lure på om det var en annen spiller, men det var en zombie med gullarmer. Ok, nå ser det ut som vi kommer ut av snowbiomen her. Kan dette være en bra plass? Dette her er sånn som jeg kaller en bugbiom. Veldig mye svevende ting og tanke. Åh, se her. Se her, nå begynner vi å nærme oss noe. Ok, jeg må ta det skjelettet der. Au! Jeg må ta det skjelettet der, tydeligvis. Au! Slut da! Au! Jeg kan ikke døde nå, jeg kan ikke døde nå, jeg kan ikke døde nå. Åh, det var close. Gud, det var close. Ok, jeg tror jeg skal gjemme meg her litt. Gud. Sol, please. Kan det ikke bare komme en bøgg nå som gjør at månen blir byttet ut med sol og sånn helt plutselig? Det har vært veldig fint akkurat nå. Hva var det for en lyd? Jeg har rett og slett ligger og tramper. Hva var det for noe? Ok, det er sauene. Ok. Ok, jeg vil opp på den høyden der, for jeg vil få litt oversikt over den plassen. Rett og slett. Åh, jeg tror jeg har funnet drømmebiomen! Dette er perfekt! Vi har fjeller, vi har åpent terreng. Dette her er nydelig. Rett og slett nydelig. Ok, jeg tror vi har funnet en ny plass å bo, folkens. Nå må jeg bare plukke ut den beste spotten. Jeg må bare slåss litt først, tydeligvis. Ok. Jeg kunne jo kanskje prøvd å komme meg opp på høyden, sånn som jeg sa da, og så få litt oversikt, men jeg skal bare gå litt bortover her og så se. Dette her er bra. Og er det en ørken der borte? Det er en ørken. Å, nice. Da har vi en del ting rundt oss her. Jeg liker å jakte i ørken på mobs og sånn, spesielt endermen. Jeg trenger jo enderpearls. Jeg har jo et mål, det er jo det at jeg skal jo drepe enderdragon til slutt, tenker jeg. Det ser ut som det er greit med trær, det kunne vært litt mer trær, men det er forsovet greit. Har jeg noen saplings? Jeg har ikke saplings. Ok, spørsmålet er bare, hvor skal jeg bygge huset mitt? Og en annen ting, skal jeg bygge huset sånn at det er inne i fjellet på en måte, stikke ut ifra fjellet, eller skal det bare være et hus som står midt ut på?
Jeg tror det skal være et hus som står midt ut på. Jeg tror faktisk jeg vil bygge det her. Jeg vil tette igjen litt av jorda her, og så vil jeg bygge huset. Au! Bygge huset her. Åh, det ikke bra. To skjeletter. Stikker og gjemmer meg litt her, jeg. Og tre skjeletter. Åh, nei, men så flott da! Oi, så flott! Åh, Gud! Au, ok. Jeg kan ikke døde nå når jeg får den perfekte plassen. Spring! Kommer ikke dekning! Ok, ok. Jeg vet hva vi gjør. Åh, Gud. Åh, Gud. Sånn, og sånn. Ok, ja. Nå blir det en kjekk episode. Nå skal vi stå nede i et hål resten av dagen. Neida, jeg skal grave meg en vei ut. Jeg skal lure skjelettene. Jeg skal lure de trill rundt. Jeg må bare grave meg en lang tunnel og komme meg vekk fra dem. For jeg tror ikke de vet hvor jeg går nå. Jeg håper i hvert fall ikke de vet det. Jeg vet ikke hvor langt de skal grave før jeg går opp. Jeg tar et stykke. Jeg tar et stykke sånn at jeg kanskje kommer meg vekk fra de. Pyse teknikk, ja. Taktikk dette her, folkens. I know. Å, det er så pyset da, Dexter. Skal vi se. Ok. Da tror jeg vi begynner å grave oss opp. Jeg hører edderkopper. Har jeg truffet inn i et fjell nå, eller hva? Ok, der. Sånn. Haha! Åh! Åh, Gud! Jeg har i hvert fall lurt skjelettene, tror jeg. Se på idiotene. Står det borte og leter til meg. Oi, oi, oi. Ok, månen på vei ned. Det er snart dagslys igjen. Har jeg senga mi med? Ja, jeg har senga mi med. Det er konge. Det vi skal gjøre da er rett og slett å tette igjen her. Og så skal vi gjøre sånn, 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 sånn. Og der får akkurat pickaxen, så det passer perfekt. Båten trenger jeg ikke nå. Så setter vi senga opp her, og så sover vi litt. Herlekt. Ikke bry deg om det som står her, det er bare jeg har Camera Studio mod installert til andre filmprosjekter og sånn. Det er vel eneste modden jeg har installert, men den påvirker jo ikke gameplay på noen slags måte. Ok, da har vi fått save spawn point her. Så slipper jeg å være bekymret for å rote meg vekk i hvert fall. Spørsmålet nå er om jeg noen gang kommer til å finne det gamle huset mitt igjen. Det tviler jeg litt på. Ok, altså, jeg kan jo bygge huset mitt nede her, men da blir det jo liksom litt nede i en grop da. Jeg får ikke akkurat så fin utsikt. Kanskje hvis jeg bygger det her omtrent, så får jeg i hvert fall bittelitt sjø ut forbi huset mitt. Ikke så mye, men litt grann i hvert fall. Ja, jeg tror vi bygger huset mitt her, faktisk. Eller oppå den høyden, kanskje. Skal vi se. Jeg hørte en pil. Der har vi en pil, ja. Au! Come on, au! Ah, han tålte jo veldig mye, må jeg si. Tipper han har tatt fyr, og så har han gjemt seg under det trete på. Det går jo an å ha det oppå høyden her, da får vi jo litt bedre utsikt, i hvert fall den veien. Jeg er litt perfeksjonist, folkens, jeg vet. Var det en skog? Er det en skog? Åh, det er skog. Vi har masse tre. Jeg har endelig funnet den perfekte plassen, folkens. Jeg bare går rundt og ser litt nå, liksom. Ok. Dette er nice. Dette her kunne ikke vært bedre, faktisk. Dette her er helt perfekt. Det kunne jo vært litt kult med et hus inni her, da, på en måte. Liksom litt inni fjellet, kind of. Jeg vet ikke. Oi, nå begynte PC-en min å hakke litt. Jeg beklager hvis dere hører litt sånn dunking og knirking og litt sånn, men det er noen ut på veggen her som prøver å få opp en parabol, tror jeg. Mulig det kommer med i opptaket. Men det er noe så. Det er ikke så mye jeg kan gjøre med det nå. Det blir litt for dumt å stoppe opptaket. Ok. Jeg tror vi skal bygge huset vårt omtrent her.
Men jeg må grave ut litt. Skal vi se. Jeg må få ut crafting table alt dette greiene her. Skal vi se. Vi setter crafting table der. Og så har jeg noen kister. Det setter jeg der. Og så skal vi begynne å lempe ifra oss litt ting. Ting som jeg ikke trenger. Nå har dere nok litt sånn knirking. Jeg beklager det, folkens. Jeg får ikke gjort noe med det. Forhåpentligvis er de ferdige fort. Skal vi se. Båten trenger jeg i hvert fall ikke nå. Den kan jeg legge fra meg. Eple kan jeg alltid ta vare på. Butter trenger jeg ikke nå. Lær trenger jeg ikke nå. Gull trenger jeg ikke nå. Jeg hadde spade, ja, ok. Jeg var ikke klar over at jeg hadde den, jeg. Jeg har jo bacon, jo. Ok, vi legger fra oss litt wood. Vi har øks, ok. Den kan jeg legge fra meg. Jeg skal ikke hugge tre akkurat nå. Wow. Hører dere den knirkingen? Jeg vet ikke om dere hører det, men det hører seg forferdelig ut. Beklager, folkens. Ok. Yes, ok. Jeg har en furnace som jeg vil sette på plass. Sånn. Da kan jeg hive inn litt kull, så ligger det klar. Ok, og så vil jeg lage meg en ny pickaxe, sånn at vi har det på plass. Sånn. Ja, og så vil jeg bruke spaden og fjerne det her, for jeg tror jeg vil ha det på... Samme nivå, huset på samme nivå som sjøen her, for å si det sånn. Så jeg vil ta vekk litt dirt. Nå er jeg med gang med bygging igjen, folkens, men denne gang så er jeg sikker på plassen jeg bor. Mye finere plass dette her. Jeg har litt lyst til å bygge det oppå der også, altså. Jeg klarer ikke helt å bestemme meg. Nei, vi skal ta det her. Vi skal ta det her. Ja, det tar jo sin tid å få vekk alt dette greiene her da, selvfølgelig. Det er noe så. Det som også er tingen når du bygger hus på flaten, for å si det sånn, og ikke i nærheten av fjell, er jo det at det er litt vanskeligere å utvide det. Jeg må nyspade. Det er litt vanskeligere å utvide huset, for det er altså ikke vanskelig på den måten. Altså, det er jo bare til å bygge på det, men... På en sånn plass etter her så er det litt vanskelig, for jeg må begynne liksom å grave og styre på. Men nå fikk jeg en idé. Jeg skal rett og slett bare ta vekk et lag til her. Skal vi se. Bum, bum. Skal vi se, cirka sånn. Og så sånn, sånn. Ok. Det jeg skal gjøre, jeg skal lage et hus som faktisk står nedpå her på samme tid, så det klatrer opp og der. Litt vanskelig å forklare, men det skal jeg få til. Det er målet mitt i hvert fall. Skal vi se. Den der knirkingen ut forbi her nå begynte å plage meg litt, så jeg lurer på om vi bare skal stoppe opptaket nå, og så tar vi heller og fortsetter i neste episode. Jeg håper de snart er ferdige, sånn at jeg kan få spille inn en episode til i dag. Hvis det ikke kommer en episode til i dag, så beklager jeg det, folkens. Men nå vet dere hvertfall grunnen til det. Jeg skal høre selvfølgelig på redigeringen nå, om dere hører noe av den knirkingen i det hele tatt. Hvis dere ikke gjør det, så kjører vi jo bare på med en episode. Ja, det var veldig til jabbing. Trykk like hvis dere vil se mer ifra Adexus spiller Minecraft. Og så ses vi i neste episode. Ikke glem å abonnere hvis du ikke har gjort det enda. Ta. Ok, så pathmarkers, folkens, hvis jeg husker rett her nå, de fungerer på en sånn måte at jeg kan for eksempel sette en der og en der, for eksempel. Så kan jeg trykke på dem, sånn. Så kan du liksom markere opp områder. Ikke det genialt, folkens, det er jo helt briljant. Så jeg og Torstein har jo planlagt å bruke deg her når vi skal begynne å legge skinner mot på hele kartet. Så skal vi gå gjennom skogene og... Fortelle morsomme historier og sånn, imens vi skal plante ut sånne svetter. Ikke sant, Torstein? Det er planen, det. Ja. Jeg tenkte jeg skulle merke ut denne her pumpestasjonen, men jeg vet liksom ikke hvor stor den trenger være. Det tror jeg du vet litt bedre enn meg. Nei!